God landsmøte. Bondeopprøret har vist realiteten i norsk landbruk. Bonden tjener ikke penger på å produsere mat. Bondelinja går i minus. Den norske bonden har gjennomført en storstilt effektivisering de siste 20-30 årene. Effektivisert ved erstattet arbeidsinnsats med kapital. Kapital som bonden ikke får avkastning på fordi lønnsomheten i norsk landbruk er for dårlig. Det er ikke eneste næring i Norge som har effektivisert mer enn den norske bonden siden 1980-tallet. Er det da rett at det er tre dagligvarekjeder som sitatene ikke vingsen? For det er realiteten. På det sannsjås at norsk landbruk skal se ut om en generasjon, skal vi fortsette den samme utviklingen som nå, der to gardsbruk blir lagt ned hver eneste dag. Senterpartiet har nå en matchplan for å gjennomføre i storstilt strukturendring i norsk landbruk. I strukturendring som sikrer landbruket i hele landet, og som sikrer lønnsomhet i matproduksjon basert på ressursgrunnlaget åt hver enkelt gård. Det er utvilsomt høye forventninger mot Senterpartiet, og at de skal være en sterk bidragsyter, slik at de sier tverrpolitisk vedtak for et taktskifte i norsk landbruk. Den feilslige politikken og Listhaug, den må skrotes. Stortinget har vedtatt at all mjølke- og ammekuproduksjon skal over i løsdrift innen 2034. Nå må konsekvensen til dette stortingsvedtaket følges opp gjennom handling. Fortsatt har 60% av disse gårdbrukene ikke lagt om til løsdrift. 2034 er i morgen. Dårlig lønnsomhet i landbruket gjør at mjølkebønder i realiteten får næringsforbud om det ikke blir tid grep. Vi må sørge for en årlig investeringspakke som får realisert ombygging fra båsjos og løsdriftsjos uten at gårdsbruk må sluke din annen. Det skal være lønnsomhet i å produsere mat basert på ressursgrunnlaget åt hver enkelt gård og det som den har til rådighet. Norge trenger bonden for å produsere mat. I tillegg trenger Norge en ny regjering mot Trygve Slagsvold Vedum som ny statsminister. Mange takk.